Vel utført arbeid. Ja. Den har vært trekkeren med, da. Sand innpå, Frede. Frede? Frede, sand innpå. Ser du dette? Bygge veien, ser du? Ja, men jeg har tatt bildet sånn først. Ja, det er bygget først, da. Skaffer du nå? Ja, det er 8,5. Slått for litt mer, da. Ja, så er det 10. Ja, det er. Det blir bra med dette, da. Det er ikke litt. Vi ser. Hva er det her? Joho! Det er en kikken. 3,80. Gunnar. Nå så vi noe. Var det noe mer beviser nede i flesten der? Nå så vi oss begge vi, da. Arne Arr under... Arne Arr? Ja, hvor da? Under haka. Der, ja. Under krok. Den kjenner du. Setter du på øvertid at jeg hører den, Frede? Ja, det er det. Den der jævla fin krok akkurat her, vet du. Ja, det er det. Ja, det er det. Ja, det er det. Ja, det er det. Det er noen terrier, det er helt spesialister på denne plassen. Det er jo ikke litt andre plasser, det er jo ikke. Akkurat det er en bra røysa, det er jo en bekyn, det er jo kanalgymte. Det er bare fast pass. Gikk helt opp her en skibryne en kveld, og så gikk vi ut. Ja, helt litt opp på kanalen. Så gikk vi ut der, og så var det jeg 10 meter, og så gikk jeg på over en stein, så var det bare en gang. Og så var det så godt hele veien, da. Ja, fy faen. Og gikk jord opp, da. Ja, det gikk jord opp. Det er jo en annen sak, da. Er dette dagens største? Ja. Oi, oi, oi. Jeg tror dette er den største. Ja, det er det. Det er en liten håndfisk her, da. Den var fin. Helt fantastisk. Det her, ja. 10 kilo. Rollen på tida handler på rundt 8. Fikk de den da? Dere går rett etter andre med en gang. Ja, det hjelper ikke det når du ikke får noe fisk i det. Nei, men det er moro, vet du. Ja, ja. Jeg tror det gikk inn rett her nå, så du viser den duppa rett på... Hør den der? Ja, duppa noe jævlig, så det gikk inn rett oppå. Ja, bare henger bort.
Oi! Finnes? 88? Nei. 77. 70? Eller 78? Så er det fotoseanse. Styrke. Den der siste fellet her, Ola, har du den i byen? Ja. Er det tau på her? Var det fisker av Hakan? Ja. Oppe i bekken. Ja, da er det ikke det. Om du antar det, så går det noe vi ikke kan... Og den var 10 kilo? Ja. Yes. Skaper skrekk og gru.